Dette er selvsagt som sånn går i svensk krim, hvor folk blir drept. Ja, det er det. Hvor er vi nå? Nå er vi på Stubberudgård, Vestby kommune. Her har Stubberud-familien spilt black metal i generasjoner. Det er riktig. Her oppe har vi øvingslokalet vårt. Yes. Gamle hønsehuset. Når de bestemte seg for å lage et rockemuseum i Norge. Er det Rockheim du snakker om? Rockheim, ja. Rockheim i Trondheim? Ja. Når du kommer inn på Rockheim, så ser du det bygget her. Fasaden er bygd opp. Den ville ha døra, men fatteren sa nei. Så dette her er faktisk et stykke nasjonal, kulturhistorisk Norge, dette her? Nei. Internasjonal kulturhistorie. Verdensarv. Her er Pelle som har karva. Sodom. Sodom, om reincarnation. Det greiene i taket her, det er ikke for at det skal se kult ut. For det ble jo ganske kult. Det er for at når vi startet spillet, så drysset det hønsemøkk ned i huet på oss. Så vi måtte kjøpe laken, og stifta det sammen opp i taket. På grunn av vibrasjonene i byggen når vi kjørte på her. Mange år etter at Pelle gikk bort, så oppdaget jeg det askebegret her. Fullt av snus. Og så plutselig så jeg at den snusen var borte og blitt erstattet med... Hva er det? Musemøkk. Så jeg hadde ikke hjertet til å tømme ut musemøkka. Så den er, altså dette her er Pelle sin snus, gått gjennom en mus 25 år etter han død. Så det dukker opp nye ting, liksom sånn... oi, faen, ikke sant? Ennå, etter så mange år.